står masse her om Rita. Hun forsvant for snart 25 år siden. Vi må finne ut hva som skjedde med henne. Jeg tror hun ble drept. Hvem ville drepe meg? Jeg vet ikke. Vi etterforsker et mord. Kan jeg være med? Det kommer til en dritskummel fyr her på øya. Han er en spøkelsesjeger. Dette virker, sier du? Oh, yes, ma'am. Jeg kan i hvert fall garantere en ting, og det er at når jeg drar fra den øya her, så er det ikke så mye som et lite spøkelse igjen. Den hun skulle møte etter spilletimen drepte henne. Vi må til broa. Vi skal finne ut hva Rita skulle den dagen hun forsvant. Det var der hun ble sett sist. Og spillelæreren på fastlandet. Hva gjør vi? Hvis hun ikke har tatt bussen, så må hun ha gått. Hun skulle jo møte noen. Hun måtte over brua. Vi må gå den samme ruten. Og prøve å tenke oss til hva som kan ha skjedd. Kanskje vi oppdager noe. Truffet av den bilen. Hvis noen sto der og ble påstått av en bil, krasjet inn i rekkverket og på en eller annen måte ramlet over. Vent. Skrot, hva? Nei, bildekk og sånn. Og en sykkel. En sykkel, er det sant? Ja, men det virket ganske vreka. Den var bøyd og bakhjul og veier sånn. Ja, men vi må ta den opp og se på den. Kanskje det er Rita sin? Ja, men den var viklet inn, og den satt bom fast. Du får den aldri opp. Da trenger vi hjelp. Purken! Vi får dem hit, de oppdager sykkelen. Det har vært mange rykter og mye, ja, rett og slett tøv i Breiangen politidistrikt de siste månedene. Herregud, vi er politiet. Vi kan ikke holde på å jage etter spøkelser. Det viktigste nå, det er at vi får orden i alt det gamle rotet etter forrige lensmann, og at vi begynner å se framover. Det som gjelder nå, er at vi er positive. Vi er effektive og systematiske.
Må jo være noe med den brua. Hva i all verden skal det være? Dere har plaget deg på fabrikken? Ja, det tar liksom aldri slutt. Jeg hører lyder. Det er noe som foregår. Ja, har du sett noe? Ikke begynn med det, da. Jeg har ikke sett noe, men jeg har jo følt at jeg er her. Jeg vil bare ha dem vekk. Ja, da kan du gå inn på fabrikken, og så kan du bruke alle de midlene du har. Overlatt dette til meg, du, fru Grimsjø. Ja, kan jeg stole på deg nå, da? Vang ordner alltid opp. Rita Halvorsen. Den jenta som har vært forsvunnet i over 25 år. Det er jo den saken som gamle lensmann aldri ga opp. Ikke det der surret til gamle lensmann nå igjen, da. De fant ingen bevis. De fant ikke noe lik. De hadde ikke noen mistenkt engang. Du, vi er fire stykker i samme rom som så det samme. Ja, jo. Ja. Jeg synes at vi skal rykke ut til den brua her, og så skal vi ta med oss dykkere, så skal vi få sjekka ordentlig opp en gang for alle. Ja. Greit. De må jo ha lett grunnig etter jenta under vann og overalt, da. Det har de nok gjort. Men de har kanskje oversett noe. Gjermund! Nå tror jeg vi har noe her. Kjempefangst, Gjermund! Denne vi rullet av! Hva gjør hun her? Kan du få henne vekk? Hun går bare veien og ødelegger for oss. Hun kan gjøre ting vi ikke kan. Ja, hun kan bli sett. Hvor smart er det? Hei! Hva skjer? Politiet dykker og går til å finne noe som setter dem på spor etter hva som skjedde med Rita. Så kult, hva da? Skjermund! Vi leter etter en død jente her. Kan ikke begynne å plukke opp hver eneste sykkel vi finner. Har vi ikke gjort noe annet? Er du sikker? Få den opp, da. Rart at din sykkel lå akkurat under det merket her. Ja, nå ligger det stjerte sykler strødd under hver eneste bru i hele Norge, da. Men den her er veldig gammel. Den er sikkert 20 år gammel. Jeg husker jeg hadde en lignende selv da, når jeg var lita. Ja, ok. Så tar vi den inn på stasjonen da, og kikker nærmere på den her. Så kan vi åpne sykkelmuseum etterpå. Du. Hold den her. Hei, hvor skal du nå? Vent litt. Putt koppen oppi. Hva gjør det?
Hva du driver med nå? Nei. Nei, gå ikke bare kaste den. Hvis en jente falt i vannet og ikke ligger på bunnen, så må jeg jo ha drevet av gårde. Lensmannen har etterforsket denne saken opp og ned i flere tiår. Det er klart de har lett overalt etter det like. Ja, men jeg har en sterk følelse av at det er noe de ikke har tenkt på. Eva. Ja, Berg. Tror du at et menneske kan flytte så langt når det bare er dau? Bare dau? Du skjønner hva jeg mener. Hvem er det som går her egentlig? Hva mener du? Nei, det er noen spor. Det ser ut som en slags sti. Kom da. Hva skjer her, da? Jeg får kjempeutslag. Her er det noe, altså. Kjempeutslag? Ja. Ja, men får du tatt dem? Blir du kvitt av vingene? Nei, men... Det er jo klart at det blir alle slags utslag når du måler rundt inn i gamle biler. Fru Grimstrø, dette her vil ta litt tid. Så jeg skal sondere alt bit for bit, og så... Altså, ja, jeg er lei for det, men jeg tror nesten ting får være som de er. Hva? Ja, det spøker litt her på den gamle fabrikken. Det er kanskje greit. Ja, de har jo aldri gjort meg noe. Jeg er ikke redd dem. Ja, men, altså, mener du at jeg skal... Ja. Avslutte? Ja. Så jeg kan ikke... Nei. Det ser ut som noen har vært der for ikke så lenge siden. Snakket nettopp med mora. Ja.
Det er ikke Rita sin sykkel. Hei, Vil. Sykkelen din står fortsatt i garasjen. Hun pleier å ta bussen til spilletimene. Mm. Det er ingen som har observert henne på bussen den dagen. Ikke som vi vet, nei. Det er noe som ikke stemmer. Altså, det er jo noen som har syklet på denne sykkelen, og det er tydeligvis noen som har truffet den bakfra. Altså, Rita kunne ha gått over brua den dagen. Hun kunne ha syklet, og hun kunne ha... Du begynner å minne om gammel nå, vet du det? Takk, du. Det tar jeg som et kompliment. Ikke bli sur nå, da. Jeg prøver bare å si at dette her ikke er noe annet enn enda en løs tråd. Er det noe vi ikke trenger, så er det akkurat det. Hele stedet er jo fullt av løse tråder og uoppklarte saker og kaos etter gamle lensmann. Jeg er dritlei, og nå er det min jobb å ordne opp i alt dette her. Så du mener at vi skal legge fra saken bare for at du er lei? Vi skal legge fra oss saken fordi vi ikke har noen ting håndfast. Vi har ikke et eneste bevis, vi har ikke et lik engang. Jeg tror det er bare en jævla dritt. Be for Bonzo. Han Rita skulle møte den dagen hun forsvant. Tror du at Bonzo drepte Rita? Ja, hva ser du til? Fyren er jo sprø. Ingenting er som det ser ut som. Hva er det du snakker om? Jeg bare sier at dere ikke kan være så sikre. Ja, for du vet jo alt. Det var ikke det jeg sa da. Dama mi? Tror du jeg er dame til han der? Ja, og du bør hvertfall se på deg. Sa jo at hun bare ødelegger. Ja, synes jeg var langt dere kom på egen hånd da vel. Dauinger. Jasmin! Drit i henne. Hun er jo levende. Kom. Hva? Spøkelsene, de veileder oss til brua. Ja, og det ga jo ingenting. Nei, men når de først veileder oss dit, så kan jeg gå og si at de veileder oss videre. Ja, men kjære deg, Eva. Vi må gå til vannet der vi ga oss sist. Jeg har bare en følelse. Kom. Ja, vent da. Det er sikkert at de følger med oss, jeg. De kommer til å veilede oss. Ja, men du så jo selv hva som skjedde på kontoret. Jo da, Eva, jeg vet bare ikke helt hva jeg skal tro. Ja, men du var jo der. Ja da, men... Men hva da? Vet du, jeg tror faktisk at de kommer til å hjelpe oss med å løse denne saken. Uansett hvor teit det høres ut. Ja, ja. Kanskje vi bare skal ansette et par tre spøkelser som etterforskere da, så... Ha, ha, ha. Ok, hva gjør vi nå da? Nå skal vi ut og se etter tegn. Og når vi går ut av den bilen her, så må vi bare bestemme oss for å være åpen. Og lytt. Så må vi se hva vi føler. Se hva vi føler. Det som skjer, det skjer. Jeg føler. Eva! Nei, Eva, jeg prøvde bare å spøke litt da. Du skjønte det vel? Eva! Shhh! Hallo? Får du noe kontakt? Driver med? Jeg vet ikke. Noen ganger jeg ser på levende personer, så... De er helt gære. Er det noen her? Vi trenger litt hjelp. Kanskje jeg skal gi dem litt mer hjelp? Ja. Følg med. Thank you.
Ja da, jeg kommer. Bare gi meg 5 minutter. Nei, jeg tror at vi skal lete mer den veien der. Jeg føler det. Gjør du nær av meg? Men altså, jeg tror at kanskje faktisk, altså det er muligens at... Ok, jeg tror at det der er et tegn. Det er noen som prøver å hjelpe seg. Ja, hei du. Ja, det er Hjelmen her. Jeg tror at vi trenger litt forsterkning. Ja, vi skal kikke litt nærmere på en plass her nede. Ja. Sous-titrage.